Hallo! Så i dag så kommer det en litt annerledes video fra meg. Og for å gå litt rett på sak, så har jeg bestemt meg for å slutte i Dailyverse TV. Dette var egentlig ikke noe jeg trodde kom til å skje. Men jeg har rett og slett ikke tid eller motivasjon lenger til å lage videoer. I hvert fall ikke hver uke. Så da har jeg egentlig bare funnet ut at jeg er nødt til å slutte. Jeg har i hvert fall hatt en utrolig fin tid mens jeg har vært med på denne kanalen. Alle de andre jentene er så herlige, og de fortjener så mye bedre enn en person som alltid filmer videoene sine i siste liten og redigerer dem kjapt i iMovie. Så derfor har jeg valgt å trekke med. Så vil jeg bare si tusen takk til dere som har fulgt med på videoene mine mens jeg har vært en del av denne kanalen. Det betyr utrolig mye, så igjen, tusen, tusen takk. Og til slutt så vil jeg bare si tusen takk for meg. Kine Bærelsen, over og over.